Hei. Klokka er 13.38, og som dere ser i titelen på denne videoen her, så kommer denne videoen til å være litt annerledes. For de av dere som har fulgt meg en stund, så vet dere at jeg alltid har vært åpen om min psykiske helse, og at enkelte perioder kan være litt dårlig. De siste ukene så har det vært veldig dårlig. Dårlig i form av at jeg ikke gjør noe. At jeg ikke klarer å gjøre noe. Og i den videoen her så tenkte jeg at jeg skulle ta dere med gjennom hele uka mi. Hvor jeg viser utfordringer og hvordan jeg velger å enten avlyse eller gå med på ting. Og jeg vil ta dere med i tankene mine, i prosessen hvor jeg avgjør ting. Så jeg skal vlogge hver dag. Og jeg har lyst til å lage denne videoen her fordi at det er mange som er åpne med psykisk helse, noe som er veldig bra. Men det kan være vanskelig for utenforstående å forstå hva det faktisk vil si å leve med disse diagnosene eller disse sykdommene da. Fordi det som er ræva med den sykdommen her er at den synes ikke. Det er heller de nærmeste av deg som på en måte merker det. Fordi man er fraværende, man er innelåst, man er... Men for omverdenen, eller når jeg går i butikken, så er det ingen som kan se det på en måte da. En ting som er veldig vanlig er at rommet ofte ser ut som det her. Jeg rydda faktisk vekk litt mat i går, før jeg lagde meg det der. Fordi jeg kom på at en ting som kan være noe som kan hjelpe meg, er at jeg på en måte hver søndag kveld rydder litt av rommet da. Sånn at jeg på en måte får en fresh uke. Og ja. Det er faktisk ikke så veldig ille nå. Det klesstativet der har stått der en uke, for jeg har ikke orket å ta den. Det er fra nattmaten som jeg lagde i natt. De to ølene der er fra en date jeg var på lørdag og trengte å roe ned. Torsdag var jeg på date, så de har stått der siden torsdag. Okay. Men jeg kan fortelle dere kjapt hva som var greia da. At jeg skulle møte en fyr som jeg synes er veldig, veldig søt. Og så startet dagen med skikkelig, at den var skikkelig dritt. Og så bestemte jeg for at jeg tror ikke jeg klarer det. Sendte jeg melding i gruppa, bare sånn, jeg blir hjemme i dag, blir ikke noe date, bla bla bla, orker ikke. Og så kommer Fredrik inn, og vi sitter og snakker her en halvtime, og han hyper meg opp, og så kommer vi frem til at jeg skal ta det, litt etter litt. Så klokka begynte nærmest seg 7, og så tenkte jeg, ok, jeg kan jo bare prøve å dusje, det gikk fint å dusje. Eller jeg ble litt sliten, følte meg ikke så frisk, men det gikk greit. Og så bare begynte jeg å drikke litt på en øl, det gikk fint. Og så smørte jeg huden min med fuktighetskrem, det gikk fint. Og så begynte jeg litt smått å sminke meg. Men jeg følte ikke for det i det hele tatt. Så drakk jeg litt til øl, og så satte jeg på litt musikk, og så ble jeg litt sånn... Altså, det var en lang prosess, altså, og jeg var så frustrert mens Fredrik var her, at jeg skrek bare... Jeg har jo så lyst til å møte den fyren her, og jeg har jo heller ikke sagt til den her hva jeg sliter med. Men det endte opp med at jeg dro, og vennene mine skrev til meg mens jeg var der. Jeg var sånn, jeg er så stolt av deg, jeg er så flink til deg. Det hjalp jo meg veldig. Men da skulle jeg filme, fordi at det... Oh god. Og det er litt sånne ting som jeg hater, fordi jeg vil ting, men så kjenner jeg på kroppen at jeg ikke klarer det. Men så klarte jeg det, og det var fordi at jeg tok en og en ting om gangen. Jeg hadde ikke ett mål. At dit skal jeg, nå må jeg gjøre alt for å komme dit. Jeg tok bare en og en ting på veien. Og jeg visste at, føler jeg ikke fort det, så bare klærer jeg av meg igjen. Setter på friends. Det går helt fint, det var ikke noe stress. Og det gjorde det litt lettere da, på en måte. Så hovedgrunnen til at jeg filmer denne videoen her, er fordi at jeg vil vise barn, unge, voksne mennesker som har, som enten sliter med dette selv, og som gjerne vil kjenne seg igjen, eller mennesker som har folk i livet sitt som sliter med angst og depresjoner. Og grunnen til at jeg sier angst og depresjoner er fordi at det kommer gjerne i en pakke. Jeg har jo kjent på meg lenge at denne depresjonen har kommet. For det kjenner man, at man blir mindre og mindre glad, man legger seg tidligere og tidligere, eller at man ikke får sove, eller liksom, man merker det på kroppen. Og da blir også gjerne angsten litt forsterket i starten. Jeg har jo fortalt til dere for noen videoer tilbake at jeg ikke klarte å gå på butikken alene og alt det greiene der, og da var det på en måte det her begynte å komme da. Så jeg har visst lenge at det har kommet, men jeg har prøvd å gjøre ting for å utsette det, eller for å ikke gjøre det så vanskelig, og så videre og så videre. Og jeg hater jo at dette skal komme nå, når jeg har flyttet inn i nytt kollektiv, og jeg sa jo det til Fredrik når vi snakket her på torsdag, at jeg har dårlig samvittighet, og det er ganske vanlig at man får når man ikke har det så greit.
Fordi man vil jo være en sprudlende venn. Jeg vil jo være, vi skulle jo breake, vi skulle jo gjøre sånn, ikke sant? Og han bare, men jeg visste jo hvem du var når vi flyttet sammen og alt det greiene der. Men samtidig så er det litt sånn, ja, jeg skjønner i hvert fall at jeg tar dagen litt som den kommer. Jeg kan begynne å ha gardinene litt oppe i hvert fall. Selv om det eneste jeg vil er å bare lukke de, sove videre. For det er en veldig kjent faktor med depresjon, er at man er trøtt hele tiden. Man har ikke ork til noen ting. Det er vanlig at man ikke dusjer på en uke, pusser tenner på en uke, kler på seg på en uke. Fordi at man bryr seg ikke i det hele tatt, på en måte. Og man har ikke ork. Men jeg kjenner at jeg blir litt mer gira når jeg filmer, og det er bra. Men jeg vil samtidig ikke gjøre det, fordi jeg vil vise dere hvordan det egentlig er. Og derfor så, ja. En ting som også irriterer meg, er at jeg er ikke personen som griner. Jeg går på autopilot. Jeg er sånn, det er ikke noe følelser, typ, hvis dere skjønner hva jeg mener. Og så ser jeg på meg selv, og så blir jeg enda mer irritert. Men jeg skulle på en måte ønske at jeg var den personen som grein, fordi det er så deilig å grine, men jeg klarer ikke. Før, for noen år siden, så var jeg personen som grein. Jeg grein hver dag, hele tiden. Men jeg kan ikke huske siste gang jeg gråt, og det er så irriterende. Men ja, klokka er 13.49 nå. Jeg har ikke spist frokost. Jeg er ikke sulten. Men jeg skulle snappe han her fyren, som jeg skulle på date med på torsdag. Så ba jeg Fredrik om å gå på kjøkkenet og ta et bilde ned i bakken. Fordi det var så mørkt her, og jeg ville ikke at han skulle se at jeg var her inne. I mørket, herregud. Jeg fortalte han at jeg drev med YouTube da, men jeg har sagt at han ikke har lov til å se på kanalen min. Så jeg håper ikke han ser på den videoen der. Da blir jeg skikkelig flau. Ikke sant? Jeg skal ikke være flau. Men samtidig så vil man jo på en måte, for jeg er jo ikke sånn her hele tiden. Det er skikkelig vanskelig, ass. Når det kommer til dating. Og så er det jo ikke så veldig vanlig å vlogge seg selv deprimert heller. Og putte det på internett. På denne måten. Og jeg har fakturer jeg skal sende ut, og jeg har mailer jeg skal svare på. Så da sover vi litt i stedet for. Jeg har lyst til å prøve å komme i gang, og da vil jeg først og fremst prøve å se litt ordentlig ut. At jeg ser slasket ut er bare fordi jeg er stygg, så nå, det er ikke noe mer jeg får gjort nå. Så det er litt lettere å gjøre ting, føler jeg, når jeg ser litt mer opplagt ut. Åh, jeg skjelver beina. Hallo. Hei. Er du hjemme? Oi, shit. Det var deg, jeg så armene. Gud. Hvem ellers skulle det vært? Det kunne det vært. Hvem ellers er thug? Sånn. Så. Here's my room. Here's my room. Rommet hvor jeg skulle starte på nytt, liksom. Men slutt å være så negativ, det hjelper jo ingenting. Vi begynner smått, sakte men sikkert. Så åpner vi gardinene. Let the sunshine in. Det kan jo være en del som lurer på hvorfor, altså sånn er det for min del da. Men hvorfor man lukker gardinene, hvorfor det skal være mørkt, hvorfor. Og det er ikke bare fordi at man vil sove, for min del. Men det gir meg en følelse av at jeg er innestengt, alene, isolert. Ingenting utenfor betyr noe. På en måte. At det er bare jeg inne i rommet mitt. På en måte. Så det å på en måte åpne vinduene er en portal til alle sammen, se på meg. Og det er ikke bare det at jeg har naboer rett på andre siden som kan se inn. Jeg merker jo selv at det bryr meg fint litt om jeg kan se inn i andre stuer. Det er ingen, jeg sitter ikke og ser sånn her, så hvorfor skal jeg tro at andre gidder å gjøre det inn til meg? Men det er litt den der følelsen av at man har det privat, og man er alene, og man kan bare være seg, på en måte da. Det er vanskelig å forklare, men ok. Nå har jeg ikke orket å rydde allikevel. Så fort gikk det. Ja.
her er litt sånn hvordan jeg fungerer. Jeg har fått en melding nå fra en jente i redaksjonen. For de som følger meg på Instagram og Snapchat så at jeg var med på noe sånn mensen-oppdrag, eller sånn mensen-innspilling sammen med Amalie. Når det er en derfra som har lyst til å ta en prat med meg angående en artikkel, fordi jeg har nevnt noe greier, og så vil de lage en artikkel om det. Klokka er 3 nå, og vil ta en prat med meg før klokka 16 i telefon. Har du tid før 16? Det trenger ikke ta lang tid. Problemet er ikke at det tar lang tid. Problemet er at jeg... Åh! Det høres så simpelt ut, gjør det ikke? Men når jeg sitter her og føler meg som dritt, ser hvordan det er rundt meg og føler meg som dritt, så føler jeg at personen jeg snakker med ser det. Og føler den viben og energien fra meg, at jeg ikke har det bra. Og jeg har ikke noe problem å snakke om at jeg ikke har det bra. Så hvorfor er dette så vanskelig? Skal jeg gjøre det? Det er liksom som om jeg går og venter på at noe skal bli bedre, sånn at det går lettere for meg. Men det skjer jo ikke det. Åh, det er så liten tid til! Ok, hvis jeg prøver å rydde rommet, det er ikke så mye som skal gjøres. Får ut tørkestativet, får litt space her, så prøver jeg å se om jeg kan ta den telefonsamtalen. Kom ikke så langt. Men jeg skjønner at det her bare stresser meg. Jeg må si at ikke det går. Det passer ikke i dag, dessverre. Jeg hater at det er sånn, men jeg er mer sånn. Jeg har bare godtatt det, at det er sånn. Men jeg tenker at jeg prøver å fortsette å rydde rommet i hvert fall, men da kan jeg gjøre det i mitt eget tempo. Slipper å stresse med det, og så gjør vi det bare sånn i dag. Da har jeg laget meg litt mat. Jeg orket ikke å lage noe knekkebrød-greier. Jeg har begynt på Friends på nytt. Jeg fikk svar av hun mensen-dama at det var ikke noe stress å ta den andre dag. Det var med morgen eller onsdag. Og da har du meg, som aldri vet om det passer da eller da. Men jeg må jo bare riske på at det går greit. Og så hvis ikke det gjør det allikevel, så må jeg bare si at noe kom opp. Men... nå kan jeg i hvert fall forberede meg litt bedre. Så det er nice. Men jeg sitter og tenker på at det er en kinofilm jeg har veldig lyst til å se. Og så er det en fyr jeg driver og smådeter litt, tror jeg. Som jeg har lyst til å spørre om jeg har lyst til å være med. Den Tenet. Jeg har så lyst til å se den, og den har akkurat begynt å gå på kino. Skal jeg gjøre det? Ok, jeg gjør det. BTV. Og jeg er så dårlig på det her. Jeg har så lyst til å se den på kino. Vil du være med? Ser det greit ut? Ok, jeg sender den. Send! Ah! Å, Gud. Ja, da er det bare å vente på svar. I will update you. Sånn, da har jeg fått spist... maten min. Åh, jeg er skikkelig dørsliten. Har gjort litt mye greier, eller har jo egentlig ikke det. Nå er jeg trøtt. Så nå må jeg sove litt. Hva i alle dager? Det er sånn jeg skal på butikken for én ting, og kommer tilbake med 600 nye varer. Ikke si at jeg ikke kan bruke penger! Det... er det noe jeg kan, så er det det. Det første dustede kjøpet jeg gjorde, det var å kjøpe 2 Red Bull. Iskaffe, og så må jeg kaste disse tomatene her. Fordi nå har jeg kjøpt nye. Jeg rekker jo ikke å spise opp de her før det blir dårlig en gang. Men her er øl og sånn, det er alkoholiker. Jeg må bare organisere, ellers så funker det ikke for hodet mitt, sånn. Ellers, de kan jo stå her da. Det så bedre ut. Så jeg har kjøpt en av mine favorittoster.
Ridderost er så godt. Jeg føler meg skikkelig gammel når jeg liker det, men altså vanlig Norvegia, de er dyre. 100 kroner, 105 kroner for en Norvegia. Kjøpte jeg is da, fordi jeg spiser jo ikke godteri, jeg spiser kun is. Så jeg skal prøve den her. Men det er bare sånn som jeg har liggende når jeg ligger og syns synd på meg selv og har lyst på noe sukker. Men hovedproblemet er jo at vi har jo nesten ikke plass til fryseren. Jeg har tatt Markus sin sukk i tillegg. Da blir det mindre plass. Men jeg tar halve brødet, tror jeg, inn i fryseren. Hvorfor snakker jeg om dette? Ingen som bryr seg. Men det jeg merket når jeg kom på butikken, det var egentlig det jeg skulle snakke om. Det jeg merket når jeg kom på butikken var, for det første så tok jeg ingen kurv. For jeg tenkte jeg skal bare ha tomatsuppe og hvitløksbrød. Jeg skulle ha tomatløk og hvitløksbrød, det var det eneste jeg skulle ha, og så glemte jeg hvitløksbrød. Jeg har ikke plass i fryseren altså. Men, det er det som er for det. Du kommer ha så bolle. Masse bolle til deg da. Det satser jeg på funker. Jo, jeg kom inn på butikken. Og så skulle jeg bare ha det, for jeg tenkte... Jeg må slutte å gjøre ting samtidig som jeg prøver å formulere noe, for da kommer jeg aldri til poenget. Hvordan åpner den her da? Ok. Jo, vi prøver igjen for 8. gang. Jeg skulle jo bare på butikken for å ha én ting. Fordi jeg er jo ikke helt i form, som dere vet. Så jeg gadd ikke ta en vogn. Men etter hvert så begynte jeg å føle meg bedre. Det var ikke så mange på butikken, til klokka var 5. Og jeg bare, oi, oi, oi. Så det gikk mye bedre enn forventet, og da bare fant jeg fra den største handlevogna, og bare lempa opp i alt. Så det er derfor jeg kom med 3 poser tilbake. Jeg er ikke noe flink til å lage handlevogna, for det er så korte. Det som er greia er at jeg handler jo veldig sjeldent alene. Jeg har med meg Markus eller Fredrik, og da klarer jeg ikke å konsentrere meg om hva jeg skal ha, så blir jeg stresset, og så vet jeg at de egentlig ikke vil være på butikken, og så stresser jeg bare, og så får jeg aldri kjøpt det jeg egentlig vil ha. Så jeg tenker bare sånn, wow! Bra måte å legge brød i posen på. Nå ble jeg demotivert, og så jeg bare går og legger meg, fordi nå fikk ikke jeg til det her. Sånn. Ja. Så tar vi ut alt brødet, og så gjør vi det på nytt. Så sorterer vi det opp. Altså, den lunta mi. Den er ikke til å kødde med, da, for å si det sånn. Så, future boyfriend, I hope you're not seeing this video, because this is real, this is me. Hvis ikke det går nå. Ja, det funker. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har så problem med å legge inn en fucking brød i en brødpose. Ja, alle lå forskjellige veier, men det var vel. Fuck det, jeg har ikke mer. Fordi jeg er et barn. Laks og pasta til en dag jeg ikke orker å lage middag. 2 tomatsupper, epler og clementiner. Og så leverpostei. De her er det beste grove leverpostei. Åh, så godt. Jeg fikk til å rydde i sted forresten. Åh, jeg sov så godt jeg i sted. Fy faen, det var så deilig. Klokka er 17.39. Jeg er trøtt igjen nå. Åh, jeg hater det her. Jeg setter på litt Friends. Og så ser jeg bare om jeg sovner. Slapper av hvertfall. Se, automatisk. Jeg låser døra selv om ingen er hjemme. Så rart. Jeg har ikke gjort noen ting. Jeg sitter på Friends hele tiden. Og så blir jeg litt sånn... For jeg føler jeg sløser bort livet mitt, skjønner du hva jeg mener. Så jeg sendte Ole en snap. Så nå skal vi ut og gå en liten tur. Så det blir hyggelig. Det er ikke så ofte jeg gjør. Prøv å ta litt tak. Litt etter litt. Planen min var jo at jeg skulle prøve å få filmet 2 videoer i dag, men da har jeg ikke orket. I morgen så har jeg 2 telefonmøter. Så jeg får se hva jeg holder til i morgen nå. Ole driver og går oss vill her. Det er kjekt å se deg igjen da. Kjekt å se. Der svarte korsen. Sitter vi på balkongen til Ole. Så koselig balkong. Kom jeg med blitsen, det var ikke meningen. Så nå sitter vi hos meg på Frogner, med Frogner Apartment. Frogner Apartment. Ikke noe i Nordahl Brunnskap til 22 lenger nå. Det var vår gamle adresse. Nå ligger leiligheten vår ute for leie, det er veldig rart. Det er rart. Jeg håper noen vi kjenner flytter inn der, sånn at vi kan på en måte se. Nesten så jeg er fristet til å dele den på Facebook for å få noen jeg kjenner inn. Ja. Nå er jeg hjemme igjen. Og det her hjalp så sinnssykt mye. Det var veldig deilig å bare få
tankekjøre på noe helt annet. Så det var bra. Nå skal jeg lage meg litt kveldsmat, og så skal jeg se Friends. Og så skal jeg prøve å legge meg. Jeg har ikke sovnet før sånn 5-6 de siste dagene, så det er litt sånn krise. Men jeg vet at jeg har vlogget veldig mye i dag. Og det kommer jeg ikke til å gjøre, eller det kommer helt an på hvordan ting er. Men jeg skal ikke gjøre det, for jeg vil ikke at vloggen skal bli superlang. Men at dere på en måte får et lite innblikk i hvordan livet mitt er akkurat nå på en måte da. Men det her var dag 1. Vi får krysse fingrene for at de andre dagene går like greit som den dagen her. I dag har jeg vært ganske aktiv faktisk, så det er veldig deilig. Men vi snakkes igjen om noen få strakser. God natt. God morgen, eller ja, klokka 14:15. Jeg har akkurat stått opp og venter på at regnskapsføreren min skal ringe. Nå er det så mye penger som flyr ut av kontoen min. Penger er egentlig ikke noe som stresser meg så veldig. Men akkurat nå så er det litt sånn, ja, jeg fikk en ganske heftig skattesmell. Men jeg har penger til å betale, det er ikke noe stress. Men jeg bare hater å skylde penger, så jeg vil bare få det ut av verden. Rett etter det så ringer P3 for den artikkelgreia. Og det er den planen jeg har i dag. I morgen så må jeg opp drittidlig fordi jeg skal til gynekolog. For de som ikke vet det, så har jeg celleforandringer, grad 1. Fikk det for 3 år siden, fordi eksen min var utro. Så det er veldig, veldig deilig. Så det er jo noe jeg må kjempe for resten av livet. Nå passer det veldig bra. Det var bare et møte med regnskapsføreren min som var veldig viktig, men nå er det i orden. Ja. Nei, jeg ville jo virke mest mulig normal, men altså... Sånn, da var begge telefonmøtene ute av verden. Oi. Altså, jeg må slutte å låse døra, det er jo faen ingen hjemme. Klokka er 15:43, og jeg må få meg noe mat. I dag, så... I dag så har jeg en bra dag! Jeg våkna 2 av at jeg ikke hadde lyst til å gjøre en dritt, og så at jeg hadde fått melding av regnskapsføreren min bare, hei, kan du ta møte litt tidligere? Jeg bare... Men hun elsker henne med hjerte, så hun var det ikke noe problem at det ble litt fremskyndt av, for det var egentlig møte 16:30. Og så hadde jeg en halvtime på meg til neste telefonmøte, og da satte jeg på høy musikk, og så danset jeg, og så ble jeg glad. Så det føltes veldig deilig. Jeg bare håper at det her varer litt nå, fordi jeg har lyst til å lage YouTube-video. 2 stykker, jeg vil jo få ut en dag, men jeg må sminke meg. Fordi at nå har jeg egentlig litt lyst til å ta meg en nap, men da kommer jeg bare til å bli enda mer trøtt. Så jeg bare, siden jeg har litt mer energi, så bare jeg prøver å sminke meg. Og så ser vi hvor langt, altså, jeg er ikke noe sulten, for jeg spiser så lite for tiden. Åh, herregud, den dagen her, dere. Klokka er 00:23. Dagen startet jo litt så som så. Mye nerver, mye stress, mye alt sånt på grunn av disse 2 telefonsamtalene som jeg skulle ha. Som gikk overraskende greit. Jeg har en sånn greie at når jeg først på en måte gjør en ting, så gjør jeg kanskje ikke 100%, men jeg setter meg veldig inn i det. Og jeg klarer å sette på meg en sånn fake energi, fake maske. Som dere så i telefonen i sted, så er jeg veldig sånn... Nå husker jeg ringte Telenor for første gang, når jeg bodde hjemme hos fosterforeldrene mine, så var det sånn, hei, hei, det er Nelly! Og fostermoren min var bare sånn, var det deg? Men det er sånn, med telefoner så blir jeg veldig, jeg blir Inga 50 år. Hei, hei, ja, ja, vi prates, hei. Jeg blir veldig sånn. Så det gikk veldig greit. Og så lå jeg jo i senga i ganske mange timer. Og så kom Markus hjem fra jobb, og jeg hadde lyst på en ny lampe, så han hadde lyst til å være med meg og hente den. Så jeg kjøpte den der i sted. Veldig fin lampe som jeg er fornøyd med. Ja, så jeg er veldig glad for at vennene mine kjenner meg og gjør sånn, ja, selvfølgelig kan jeg bli med, og så ville jeg bare en kjapp tur på H&M. Så han ble med meg dit også, så det var ganske nice. Etter det så hadde jeg energi, og så lagde jeg en video. En video hvor jeg reagerer på meg selv på fylla. Den må dere se, den er super funny. Og så kom det en kollega fra jobben til Markus hit, og vi bestemte oss for at vi hadde lyst til å dra på minigolf. Men jeg måtte redigere ferdig, og så gjorde jeg det, og så dro vi på minigolf, og det var veldig, veldig hyggelig. Jeg koste meg så masse, og vi var der bare en time. Så når vi kom hjem nå for ikke så lenge siden, så satt vi bare og pratet litt i sofaen. Jeg kjenner at nå er jeg dørsliten. Jeg skal opp klokka 8 i morgen, fordi jeg skal til gynekologen. Jeg vet at jeg kommer til å legge meg igjen etter jeg er ferdig der og sover litt. Så den dagen her har gått overraskende bra. Og jeg blir litt sånn sur, fordi det er ikke disse dagene jeg vil vise dere. Jeg vil vise dere liksom dagene hvor ting ikke er greit. Nå skal jeg legge meg i hvert fall. Men vi snakker igjen i morgen, dere. Ja.
God morgen. Jeg har kommet hjem fra gynekologen og sovet i noen timer, så da er klokka 3:30. Jeg sover jo ingenting i natt, så det var veldig deilig å sove litt lenger. Jeg har vært våken en time, da har jeg sett på TikTok. Nå så driver jeg og prøver å finne et kult teppe på Finn. Men ikke faen jeg beveger meg ut i dag. Pluss at Markus og... Faen, jeg er så støgg nå, det er helt støgg. Markus og Fredrik er ikke hjemme. Så da... drar heller ikke jeg ut. Fordi sånn er jeg. Jeg våkna med litt vondt i tissen, men det gjør man jo når man har snippet i snupp. Planene for i dag er i hvert fall å fikse hver videoen, den må jeg redigere ferdig. Først så må jeg få med noe mat. Sånn, da har jeg ryddet og vasket hele kjøkkenet, tatt ut oppvaskmaskinen, satt inn på nytt, tatt ut all søpla, nå er det bare glass igjen. Ryddet stua etter Markus hadde besøk, og nå er jeg trøtt. Altså, jeg gjør ikke noe annet enn å sove, føler jeg. Det er så lite som skal til for at jeg må bli trøtt og vil sove. Jeg føler jo ikke jeg gjør noe annet. Men jeg har begynt å få litt vondt i tissen igjen. Faen. Jeg vet ikke om jeg har fortalt hva det er jeg har gjort, men jeg har vært og tatt en biopsi som de har klippet litt på innsiden av tissen min. For å teste, fordi jeg har celleforandringer. Og det er ikke noe farlig. Siden jeg sjekker meg ofte. Men derfor så er jeg på at sjekk dere for celleforandringer, jenter. Fordi det kan utvikle seg til livmorhalskreft, og det vil vi ikke ha. Så det er det som har skjedd. Så de har klippet litt, sendt inn til prøver, for at de forstår jeg har hatt det i 3 år. Jeg hadde 3 forskjellige typer HPV. Så det er ganske bittert. Fikk kjønnsvorter for 3 år siden, fordi eksen min var utro. Så fordi at han var utro, så må jeg sjekke meg for resten av livet. Så det er veldig deilig. Betaler masse penger. Og gå konstant og være redd for at jeg skal dø. Takk skal du ha. Ja. Tine, spons meg. Fordi jeg bruker så mye penger på melk og iskaffe. Fredrik var veldig søt i chatten. I sted. Han bare... fordi jeg fortalte hvordan det gikk. Og at jeg er så redd og sånn, så skriver han, går det greit om dagen, sånn generelt, eller vil du ha hjelp til noe? Du må bare si fra. Og jeg hater det her, for det er jo mye jeg trenger hjelp til, men som jeg for det første vil klare selv, fordi jeg har en fucking pride, noe alle mennesker har. Det er derfor, hvis det har vært perioder hvor jeg har trengt å låne penger, at jeg aldri spør, eller når foreldre spør om det går greit hjemme, og det ikke gjør det, så sier jeg ja. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har blitt så innelukket. Og så skriver han, vi er her uansett, skal vi ta handduden eller? En liten truserøsk, og da, ja, vi snakker om eksen min da, som har gjort det her mot meg og alt det grann der. Du er veldig søt, Fredrik. Tusen takk. Han er veldig flink med ord, og han vet hva han skal si. Det er derfor han har så mye sex, for jeg vet hvordan det er. Men han snakker på en veldig sånn måte som veldig få gjør, og det er jeg veldig glad for at jeg har en sånn venn. Så takk, Fredrik. Men jeg tror jeg må... faen, altså, jeg vil spise fordi kroppen min trenger det, men samtidig så er jeg ikke sulten, og jeg er trøtt etter å ha ryddet. Åh, hvor gøy hadde det ikke vært å lage en collage utover en hel uke med små, korte klipp hvor jeg rydder etter gutta. Så kanskje de får en fucking øyeåpner om hvor mye jeg faktisk gjør her hjemme. Men det er fordi at jeg jobber hjemme, jeg er mye mer hjemme enn de andre, og jeg liker å ha det ryddet rundt meg, for at da... man forestiller seg at man blir litt mer ryddig i hodet, liksom. Ja, er det noe? Jepp, folkens. Da er klokka 02:28, og det er på tide å legge seg. Jeg gjorde ikke noe spesielt etter, eller jeg gjorde ingenting, etter at jeg sa ha det til deres da, eller etter jeg sluttet å filme i sted. Jeg bare ligger og slapper av og sett Friends. Hva mer har jeg gjort? Tatt ansiktsmaske, hjalp ingenting. Jeg har fått skikkelig mye urenheter i det siste. Det er torsdag morgen, har ingen planer. Bortsett fra å sende ut litt fakturer, prøve å få laget en video, en spørsmålsrunde som jeg vil skal ut for den her. Jeg har ikke hatt så mye energi i dag, men jeg har fremdeles ikke sovet, men jeg føler på en måte at jeg har et sånn tungt teppe over meg som gjør at jeg ikke orker å gjøre noe. Så det er veldig deilig å bare sette på seg en ansiktsmaske og bare føle seg litt kald og litt fresh. Så vi ser hva morgendagen bringer. Jeg har kastet i meg en syrtek, så da håper jeg at jeg sover, eller da pleier jeg å sove litt bedre som regel. Men vi snakkes igjen i morgen. Hei folkens, klokka er 14:09, og jeg har hatt en så hektisk morgen for meg. Jeg våknet opp for rundt en time siden, hadde en mail om jeg skal gjøre et samarbeid. De vil ha
synopsis innen dagen er omme. Som vil si at jeg skal komme med en plan om hvordan jeg vil gjøre det, hva jeg skal si, hva jeg skal gjøre, bla bla bla. Innen dagen er omme. Jeg har fått gjort det, og det har så mye regler, og det var så mye frem og tilbake, og de bare, ja, kan du sende den snart, eller? Og jeg sov jo så jævlig lenge, og hun sendte jo den mailen her til meg 9 i dag til, og da er ikke jeg våken. Åh, så jeg er så jævlig sliten, og... Men, jeg har fått gjort det, jeg har fått laget meg litt frokost, ja, og så ser jeg på Friends. Samtidig som jeg driver og svarer frem og tilbake på mail, fordi at ting, altså i dag er det torsdag, ting skal være ferdig, redigert, filmet og alt innen mandag, og jeg bare... Åh, men det er et så gøy samarbeid, så jeg har veldig, veldig lyst til det, men det er sånn, når jeg fungerer sånn som det her, så er det så vanskelig å gjøre det, for at... Men jeg har sagt ja, og så nå er det bare det jeg må fokusere på nå, så jeg må skippe eller vente litt med... Q&A-videoen, for ellers så blir det alt for mye for meg å gjøre, ass. Men jeg tror det her blir veldig moro. Og det samarbeidet her kommer til å være det kuleste samarbeidet jeg har gjort. Kuleste kunden jeg har gjort. Så det er derfor jeg har lyst til å gjøre det. Så jeg har fått mail igjen. Åh, det er så lange mailer, og det er så mye greier. Formen er helt ok. Fredrik har kommet hjem, sitter og snakket litt med han. Det var hyggelig å se han igjen. Men ellers så har jeg planer om å sitte her, ass. Og se på Friends. Det er det jeg gjør. Ja, klokka 9:30, og jeg har ligget her i hele dag. Og det er en sånn greie jeg gjør. Hvis jeg har alt for mye å gjøre, så klarer jeg ikke å fokusere på en og en ting og huke det av. Men jeg tenker heller at, oi, denne tingen kan jeg gjøre, men jeg er litt sulten, men skal jeg gjøre det først? Eller skal jeg, ja, men ting nummer to tar ikke så lang tid, så da kan jeg gjøre det da. Da kan jeg spise, men ting nummer tre tar lang tid, så det er best å begynne på det først. Men så må jeg sove litt, fordi jeg er trøtt. Så i stedet for å gjøre det, så bare sover jeg. Og så får jeg skikkelig, skikkelig dårlig samvittighet over at jeg bare ligger inne. Men samtidig så kjemper jeg sånn for at jeg ikke skal ha dårlig samvittighet, fordi at jeg er den jeg er av og til. Eller hele tiden, men at ting er som det her av og til. Og jeg må bare akseptere det. At jeg ikke kan presse meg mye mer enn det jeg føler meg komfortabel til. Og så spør venner meg om det går bra. Og så er jeg så lei av å alltid si nei. Det går ikke så bra. Fordi da vil jeg slutte å spørre til slutt. Fordi at jeg alltid er den personen. Og så blir jeg så lei meg. Fordi det er så mange av venner mine som vet hvordan jeg har det. Men så er det så ekstremt få som spør meg hvordan jeg har det. Eller sender meg en melding og sier hei, jeg tenker på deg. Noe jeg vet jeg er flink til. Og da ble jeg litt sånn... Hvorfor skal jeg kjempe så hardt for mine venner når jeg er på mitt dårligste? Når de er på sitt beste og ikke sender meg en melding og spør meg hvordan det går. Men samtidig så synes jeg det er vanskelig når de spør meg hvordan det går også, fordi at jeg vil egentlig ikke svare på det, men samtidig så vil jeg jo at folk skal bry seg. Men så gidder jeg på en måte ikke være den som ligger og skal synes synd på meg selv heller. Jeg er bare så møkk lei av å snu ting opp ned for at mine venner rundt meg skal ha det bra. Når det kvirker som at mange av de ikke bryr seg om meg. Det er ganske dritt å føle det sånn. Fordi man vil jo ikke mase på venner heller og si, kan du spørre meg oftere hvordan det går? Det er sikkert flere som har det på den måneden her også. Og det kan godt hende at det ikke har noe med det å gjøre at venner dine ikke bryr seg. Men bare at de er dårlige på å vise det. Men hva er poenget da med å ha folk rundt seg hvis ikke de klarer å vise at de bryr seg? Burde man da eventuelt finne seg noen andre venner? I don't know. Jeg savner Victor, ja. Han er på 71 grader nord nå, og jeg håper han kick ass. Han er så god å snakke med. Så reflektert og voksen. And I need that. Jeg er så glad for at vi ble så gode venner. Og han har gitt meg den følelsen av at jeg har mennesker som bryr seg om meg. Han viser det på en veldig fin måte. Men jeg savner han så mye. Jeg bare hater de periodene her fordi jeg føler meg så rådløs. Jeg vil ha venner rundt meg samtidig ikke. Jeg savner å ha Camilla i livet mitt. Vi er fremdeles venner, men... Vi henger ikke så mye sammen lenger, men hun var alltid sånn at når jeg lå her inne på rommet, så bare dro hun med meg ut. Bare, kom igjen, nå bare gjør vi det her. At hun nå piffet meg opp i senga en halvtime, og så bare, slutt å synes synd på deg selv, kom igjen nå, sa hun alltid. Og det var så godt å ha en sånn person i livet som bare, hun så at jeg sleit, men samtidig så bare visste hun hvor godt det var for meg å komme meg ut. Gå en tur, eller bare sa ting for å få meg bedre humør, og ikke bare sånn, ja, uff, hvis jeg sa det vondt, så kunne hun si sånn, ja, ja, det kan du grine for i morgen, kom igjen, nå går vi ut.
Jeg tror alle trenger en sånn person i livet sitt. Noen ganger så har jeg så lyst til å bare flytte fra Norge, og det har jeg sagt mange ganger. Bare starte helt på nytt, et helt annet sted. Få et helt annet liv. Jeg bare føler jeg kaster bort livet mitt. Jeg har bare, jeg vet ikke, jeg føler jeg har så mye mer potensiale med meg selv som person, med YouTube-kanalen min, med hva jeg kan oppnå. Men jeg har ikke de rette elementene rundt meg. Ting skulle jo bli dritbra her hjemme. Vi skulle jo gjøre så mye, men folk er jo ikke hjemme. Og jeg tenkte at det her var på en måte sjansen min til å virkelig blomstre igjen. Men når ting ikke blir helt som jeg ser for meg, så blir jeg litt, jeg vet ikke. Dere, livet er litt bæsj av og til. Og det er så kjedelig med de stundene hvor man bare har lyst til å gi opp alt. Fordi man vet ikke hvor man skal starte. Hva skal man gjøre? Hva skal man ta tak i? Føler man seg selv? Har man connection med følelsene sine? Mange ganger når folk spør meg, går det bra, så vet jeg ikke om jeg har det bra. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke hvordan jeg har det. Hvordan er det å kjenne på følelsene sine egentlig? Hvordan vet man at man er glad? Er man trist fordi man gråter? Og så kan jeg se for meg at jeg publiserer den videoen her. Og så kommer Fredrik inn på rommet mitt og sier, er det sånn her du føler det? Skal vi prate? Og så sier jeg nei. Fordi hva skal jeg begynne å si da? Det er som når du kommer til en ny psykolog og bare, hva er problemet ditt? Alt. Jeg trenger ikke å sitte og snakke om det. Jeg trenger at ting skjer når det skjer. Jeg tror jeg skal prøve å sove. Jeg gidder ikke mer av denne verdenen i dag. Vi snakkes i morgen. Hei, folkens. Ting har skjedd, for å si det sånn. Det er mandag i dag, og jeg skulle egentlig avslutte i går på søndag. Sist gang jeg filmet var jo på fredag. På fredagen så begynte jeg bare å snakke litt med en kompis. Jeg dro til han for å spise taco. Plutselig så... Det er en jævlig lang historie, men hans fulle roommate, som ikke er i Oslo at the moment, bestemte seg for å kaste han ut, uten noe grunnlag. Han fikk da melding dagen etterpå om at hun var full og sånn der, at hun ikke mente det. Men han, kompisen min, gikk jo i sjokk og sånn. Jeg skal ikke si for mye rundt det, men jeg og han pluss en til venninne hjalp han med å flytte ut hele lørdagen. Noe som er den verste dagen i mitt liv, tror jeg. Det var helt for jævlig. Nei, det er ikke verste dagen i mitt liv, men vi var tre stykker som hadde alt for mye å bære, og ting var tungt, og ja, jeg var stresset, og det var mye ting. Whatever! I hvert fall, jeg brukte hele lørdagen på det. Rakk å komme hjem på kvelden litt grann, spise pizza, og så av en eller annen grunn så hadde jeg masse energi, om jeg var overtrøtt eller hva det var. Fordi jeg kom hjem fra kompisen min sånn 3:30-4 på natta, natt til lørdag. Sov til 9:00. Dro til han og begynte å pakke. Så jeg liksom sov nesten ingenting, og så var det pakking og flytting i 11 timer. Og så når jeg kom hjem, så spiste jeg litt pizza, så dro jeg på byen i 2 timer. Og så dro jeg, Fredrik, Markus og to til hit. Hadde nesj til 7:00 på morgenen. Og jeg skjønner ikke, jeg var oppe i 24 timer i strekk uten å sove. Og jeg bare, jeg forstår ikke, jeg hadde så mye energi. Men... Det har vært en helg med veldig mye følelser, og det har vært litt godt for meg at ting har skjedd. Vondt for meg fordi at jeg er glad i kompisen min, og at ting som dette ikke skal skje, men godt sånn at jeg ikke har tenkt på noe av meg selv. Jeg fikk et angstanfall midt i sentrum. Det var ekkelt. Altså da midt under flyttinga, for jeg var så stresset, og jeg var sliten, jeg hadde ikke spist og sånn. En ting som jeg har lært meg opp gjennom mine 26 år, er at angst og depresjon styres av hjernen din. Det fysiske med angst er jo at du får vondt i kroppen av og til. Men det er på en måte ikke det som dreper deg, det er jo tankene. Det som er vanskelig er å vite hvor man skal begynne, fordi man vet ikke helt hva det er som er problemet. Men jeg tror at små ting som kutter ut mennesker med dårlig energi, er noe man burde starte med, og noe jeg har gjort før. Kutt ut mennesker som bruker deg. Kutt ut mennesker som ikke bryr seg om deg. Jeg er veldig på at jeg ofte inviterer folk
til ting. Men så blir jeg aldri invitert tilbake, for eksempel. Eller jeg kan låne folk penger når de er i nød. Men hvis jeg trenger noe, så skjer det ikke. Og jeg vil ikke liksom mase om ting. Folk vet at jeg er i denne perioden jeg er i nå. Noen av mine venner i hvert fall. Jeg kan sitte og høre på at de har problemer, uten at de spør meg hvordan jeg har det, og så videre og så videre. Og det er liksom, jeg forventer ikke at det alltid skal være sånn at ok, men hvordan går det med deg da når vi snakker mye om meg? Men når det på en måte alltid er sånn, så blir man litt lei. Men jeg har begynt å tenke at for at jeg skal komme meg noen vei, så er jeg nødt til å begynne å sette meg selv frem for andre. Og det er så teit, føler jeg, å si det høyt. Og nå må jeg begynne å sette meg selv foran andre, for det er sånn indirekte. Jeg bryr meg bare om det rundt meg, jeg bryr ikke meg om meg selv, og jeg er ikke noe fan når folk sier sånn. Fordi det er sånn indirekte skryt av at man er så snill, og altså, skjønner du hva jeg mener? Og man skal få lov til det, men altså, det er sånn bragging. Jeg vet ikke, jeg synes det er ekkelt, men kanskje jeg skal skrive en liste over ting jeg burde tenke over, og hva jeg burde gjøre. For at hvis man skal komme seg fremover, så må man kutte tråden til det som holder deg nede. Hvis man først finner en ting som holder deg nede, så finner man kanskje to, og så finner man tre, og så henger ting sammen, og sånn og sånn. Jeg vet ikke helt hva den vloggen her ble, dere. Og jeg kan fortsette å ha sånne her vlogguker, om dere har lyst til det. Jeg føler på en måte ikke at jeg fikk fram det jeg ville få fram, i hvert fall ikke alt. Fordi det her har faktisk vært en bra uke til at tankene mine har vært som de har vært. Jeg har to typer måter å være deprimert på. Det er den ene, at jeg bare ligger inne, gjør ingenting, utsetter ting, spiser ikke, ser på serie og sover. Og så er jeg den som lever på autopilot, som vil si at jeg føler ingenting. Jeg er likegyldig til alt. Jeg er ikke kynisk. Litt kynisk er jeg. Men jeg legger ikke følelser inn i ting jeg gjør, eller når jeg snakker med venner. Jeg bare er til stede, på en måte. Føler ingenting. Og så er jeg begge på en gang. Men jeg vil bare si til dere som har det litt tøft, at det er helt lov å ha det tøft i et par dager. At man er litt lei seg her og der, betyr ikke at man har en diagnose. Og jeg synes det er så trist når barn kommer til meg og sier at de er deprimert, når de ikke har snakket med en psykolog om det, fordi det er faktisk, selv om det ikke er synlig på den måten som når man har knekt et bein, så er det fremdeles en sykdom som man skal få en diagnose på. Hvis du tror du sliter såpass, oppsøk en lege, vær så snill. Jeg forstår ikke hva det higet er etter å slite mentalt. Jeg forstår ikke. Er det for å få oppmerksomhet fra venner? Er det for at venner skal snakke mer med deg, passe på deg? Mennesker dreper seg selv fordi de er deprimerte og har vært det over en lang periode og ikke orker mer. Hvorfor vil man? Men jeg håper den videoen her ga dere noe i hvert fall. Jeg ble så glad når jeg lagde den lange videoen, når jeg fikk den hjernerystelsen, så skrev jeg sånn, kommenter et lilla hjerte i kommentarfeltet om du har sett hele videoen. Så jeg gjør det samme nå. Kommenter et lilla hjerte i kommentarfeltet om du har sett hele videoen. Jeg blir så glad når folk gjør det, fordi at da føler jeg meg viktig. Å føle seg viktig nå er litt deilig. Og gjerne skrive om videoen her har gjort. Hjulpet dere noe, eller gitt dere noe i det hele tatt. Takk for at dere så på videoen. Gi den en tommel opp om dere likte den. Så snakkes vi i neste video, som blir en Q&A. Så dere kan godt stille spørsmål i kommentarfeltet om det er noe dere lurer på. Good night.